Hva sa jeg? Å ja, ja, ja! Hei, Thea! Hei! Hva er det? Hva sa jeg? Der har Ingeborg tenkt å kjøre neste gang! Ja, selv med! Hun er snowboard! Selvfølgelig! Det går jo så bra! Ja. Her er da greia mi. Den løsnet. Uffa meg. Du hadde digget meg om du mistet den. Mm. Og det var lyden av Ingeborg som lagt et tang til meg. Ja, det var det. Så, vi kjører igjen. Ja. Jeg tror hun skulle si sånn dreng, dreng. Ja, ja. Kanskje den gjorde det, men jeg hørte ikke. Oi, der ligger en ski! No! Nå stopper den. Ja, jeg kjente det, jeg også. Veldig. Ja. Han bremsa. Bra!